Halloen, folkens! Jeg jobber på SUF, og jeg har kommet hit i kveld for å snakke om det å være utbrent, og om det å møte veggen. Jeg har vært skikkelig utbrent. Ja, det var så gale at det faktisk lukta svidd på meg. Å, fytte helvete! Men dere, det finnes håp for de håpløse og de utbrente. Jeg ble fanget opp av HMS, Kompetansesenters, nøkkelen til et bedre arbeidsmiljø. Ja, fint skal det låte! Så nå har jeg vært på kurs. Kurs for de utbrente. Ja, jeg kommer nyst derfra nå. Og tror du ikke at jeg, som nå bor i Fredrikstad, jeg måtte reise hele den lange vegen helt til Sarpsborg og Quality Hotel og Bidelen? Kurset der ble ledet av en psykolog. Men når det er sagt, han var skikkelig motivert for den jobben han skulle gjøre. Men så har han vel da en timelønn som tilsvarer rå månedslønn. På kurset dere, så måtte vi bruke leken som verktøy. Så først så lekte vi at vi hadde gode ledere. Og vi lekte at vi hadde synlige ledere. Og at vi følte oss verdsatt. Ja, det må jo være lov å drømme. Så dere, lekte vi at det var helt slutt på disse meningsløse omorganiseringene. Og ditto tilhørende, intetsigende evalueringsrapporter. Selv om vi vet at det ingen ende tar. Til slutt hadde vi et rollespill, og det hele det endte med et skikkelig rettferdig lønnsoppgjør. Ja, alle fikk en smule hver. Se her, Ulf, her er en smule til deg. Men det får holde fra hele 2006. Ja, forresten, du skal få en smule til, men da må du love å være litt mer synlig. På kurset lærte vi å tenke alternativt. Humor er stikkord. Ja, det burde jo ikke være vanskelig å ha godt humør på vår arbeidsplass. Vi har jo så mange latterlige ledere. Så lærte vi å tenke positivt. Det er jo bedre å ha en jobb som gjør deg utbrent enn å ikke ha noe jobb i det hele. Ja, jeg kjenner flere jeg som har jobbet på sykehuset i Halden. Nei, dere. Nå er jeg fullt ut restituert. Og jævlig positiv.